Hei, jeg Steven Malhøn, og dette Tricky TV. Og dette Tricky Teamet. De har utrolige magiske ferdigheter, Sti og Nazim. De fantastisk talentfulle, Connor og Casey. De genialt smarte, Daniel og Georgia. De gode i magi og morsomme også, Louis og Sky. Og de her for å forbløffe og underholde deg. I dagens program, tror du at noen kan bøye skjeer uten å ta på dem? Det kan jeg si. Er det sant at penger avler penger? Stiv viser oss hvordan. Kan du tegne dette uten å løfte pennen fra papiret? Utfordringen til Daniel får dem til å gå i sirkler. Hvordan knyter Georgia skolissene uten å bruke hendene? Og i bløffmanøveren er vi på en antikk utstilling hvor en uvurderlig vase står utstilt. Og gjett hva som skjer! Ja, dette kommer til å bli litt av et program som du får av Tricky Teamet vårt. Det klart for vår hemmelige sirkel, hvor vi viser dere hemmeligheten bak et kult triks, så dere også kan gjøre det. Her Sti med litt penger. Det Tricky pengesetter. Det sies at penger avler penger. Penger avler penger. Ja, jeg sa det. Jeg også, men det helt sant. Penger avler faktisk penger. Bra triks, Sti. Vi ser det en gang til. Sti får en mynt til å dukke opp fra løse lufta. Utrolig. Veldig bra triks. Men hvordan virker det med et publikum? Vi dro for å finne noen turister vi kunne prøve det på. Og plutselig dukker det opp en mynt. Så smått. Å, tusen takk. En mynt. Å, ja. Tusen takk. Kan du gjøre det samme med meg etter hva? Ja. Et lite knips, og mynten dukker plutselig opp. Ja. Hvis du vil at penger skal avle penger for deg også, er det ikke lenge til vi avslører hemmeligheten. Og denne gangen er det Daniel som gleder seg til å prøve. Når han viser deg hemmeligheten, vil du også kunne klare utfordringen. Så hvis noen sier, jeg vedder på at du ikke kan, så kan du si, jeg vedder imot. Mine damer og herrer, her har jeg en penn og et papirark. Og dette er utfordringen. Kan dere tegne en sirkel og et kryss, som dette, uten å løfte pennen fra arket? Jeg vedder imot. Nei, krysset må være separat fra sirkling. Hva var det jeg nettopp sa? Det må se ut som denne her. Så var det krysset. Krysset må være i midten. Her. Sånn er det. Nei, du kan ikke ta det bort. Det virker helt umulig. Det er en sirkel med kryss i midten. Uten å ta pennen bort på papiret. God idé, men juks dessverre. Kom igjen, Daniel. Fortell hvordan det gjøres. For å tegne et kryss i midten av en sirkel må du først brette papiret cirka en fjerdedel av bredden. Du sa aldri at du kunne brette papiret. Jeg spurte ikke. Så tegner du et kryss på ene siden av papiret og går tilbake til den andre bretten. Du tegner så halvparten av sirkelen, bretter opp bretten og tegner resten av sirkelen.
veldig smart, Daniel. Så hvis noen sier jeg bedre på at du ikke kan, så kan du. Papiret, og her har dere en tygger med kryss. Når man bærer noe stort og tungt, må man passe på at man ikke snubler. Og det vil skje hvis skolissene har gått opp. Det er ingen steder å sette fra seg pakken, så hvordan skal Georgia få knytt den skolissa? Ikke noe problem hvis du kan litt magi. Bare rist litt på foten. Så er det klart å gå videre. Bygge-klosser gir deg kanskje en idé om hva som skal skje. Hun tenker visst nøye gjennom det, men jeg tror hun har fått en idé. Dette blir bra. Følg med når Sky dekker klossene med et tricky kort. Gjør dere klare for en overraskelse. Nå er klossene pent stablet. Veldig bra. Og du lurer vel på hvordan hun gjorde det? Vel, litt senere skal vi vise deg hvordan Sky gjorde det umulige med de byggeklossene. Og i dagens bløffmanøver, hvordan reagerer gjestene når en uvurderlig vase blir knust? Og de får skylda. Damer og gjester velter av vasen deres. Hvis du trodde å bøye skjeer var en myte, vil Nazim få deg til å skifte mening. Og hvordan kan Casey være der det ene øyeblikket, og så plutselig her, rett foran øynene våre? Vi er på landbruksmessa med en bløffmanøver. Vi har tatt opp en innstilling med antikke og dyre ting. Tror de... Dere med skjulte kameraer når vasen knuser. Ganske morsomt.
I det store og det hele var det en knakende god forestilling. Sky et veldig artig triks. Hun fikk en haug med byggeklosser til å bli pent stablet på noen sekunder. Men det magi? Vel, ikke helt, for vi gjorde noe lurt og spilte av hele trikset I revers. La oss se hva som egentlig skjedde. Sky gjør en håndbevegelse så det ser ut som at hun har gjort et fantastisk triks, men egentlig har hun ikke gjort noe enda. Hun setter platen foran de pent oppsatte klossene, og samtidig river hun dem ned. Hun vifter med fingrene som om hun gjør noe magisk, fjerner platen for å vise en haug med klosser. Så reiser hun seg og går baklengs mot døra. Men spilt baklengs ser det utrolig ut. God baklengsjobb, Sky! Å spille en film baklengs alltid morsomt, men det der ser bare merkelig ut. Det tricky. Her Connor. Hei så. Ja, jeg har en helt vanskelig oppstånd. Fint. Så ber jeg deg siste på akkurat når du vil. Der, ok. Se på kortet og vis det til alle sammen. Ikke kortet hjerte 2. Legg det tilbake I boken. Ja. Ok, følg med nå. Nå tar Connor litt glitter og strøler det utover armen. Kort. Ser frem. Det hjerte 2. Det kortet ditt? Ja, det det. Morsomme ting, og ting som bare rart. Å bøye skjeer et klassisk magisk triks, og vanligvis det juks. Mezin I triksutviklingslabben med ekte vare. Jeg tar skjeen og senker den forsiktig ned I glasset. Se på det! Det utrolig! Dere så med deres egne øyne at skjeen bøyde seg. Men det var ingen vanlig skje. Denne delen laget av noe som kalles huskemetall. Når skjeen ble laget, ble den faktisk laget bøyd som dette. Når den kald, kan du rette den ut, og så holder den seg sånn. Men når den blir varm, går den alltid tilbake til sin opprinnelige form. Så hvis du dypper den I varmt vann, bøyer den seg. For et minne. Metall som husker. Det utrolige skjebøyingstrikset. We'll be right back.
Tidligere så dere at Stig lagde penger av penger. Et artig trikk som forbløffet publikum. Plutselig dukker opp en mynt. Takk. Tusen takk. For å avsløre trikset må vi gå bak Stig. Stig holder seddelen, men nå kan du se at han holder mynten med høyre tommel. Men hvordan kan han vise at begge hendene er tomme? Følg med. Han viser først at den venstre hånden er tom, krøller seddelen, og så legger han mynten under venstre tommel. Han viser så at den høyre hånden er tom, og han gjør det noen ganger for å overbevise alle om at han ikke har noe i hendene, og at det ikke kan være noe bak seddelen. Så bretter han bare seddelen rundt mynten, sånn her. Det siste han gjør er å slippe mynten over i hånden, og bingo! Penger. Det stemmer det, Stig. Og her er et lite tips. Når du viser at hendene er tomme og flytter mynten fra side til side, sørg for å gjøre det sakte og rolig. Ellers så vil det se mistenkelig ut. Men så klart, du må ikke bruke penger. Du kan bare bruke en vanlig papirlapp. Det funker like bra. Så finn fram en mynt og imponer vennene dine. For du er nå del av den hemmelige sirkel. Her på Twicket TV's hovedkvarter elsker vi å se videoer når dere gjør tips der hjemme. La oss se på en av dem nå. Her er Matthew fra Sleaford med familien sin og et veldig smart korttrikk. Han ber hver enkelt av dem om å velge et kort og vise det til kamera. Rutteknekt. Der er sparknekt. Og cover 3. Ja, det stemmer. Rute knekk. Bra gjort, Matthew. Det er smart knekk. Og der er cover 3. Casey prøver å finne ut hvordan hun kan være på to steder samtidig. Ja, og jeg skal også prøve meg på å gjøre verden. Det høres jo bra ut, så sett i gang! Så, Casey går over til piknikbordet. Følg med på det som skjer nå. Er du klar, Casey? Det var kjapt. Hun er borte. Men det store spørsmålet er, klarer hun å komme derfra? Det er noe som skjer i hvert fall. Her er jeg! Du klarte det! Godt gjort, Casey! Det er et bra trikk som er verdt å se en gang til. Casey dekker metallbordet med et digert forheng. Så går hun til et annet bord som er 50 meter unna. Hun løfter forhenget og blir fullstendig borte. Man kan se under bordet, så hvor har hun blitt av? Så begynner en spøkelsesaktig skikkelse å ta form over metallbordet og materialiserer seg rett foran øynene våre. Her er jeg! Hun får det til å se så lett ut.